Salut Rec. Ja, salut Rec. Take 5. 6. Take 6. Kommer du ikke? Jeg klar. The OP. Nei, jeg filmer ikke hendene dine. Hei, hei. Det går ikke. Går ikke? Der. Oi, det var zoomet. Der. Ikke zoom. Nei, zoom ikke. Jeg kommer inn, vi hører lyden, og så kommer jeg inn, og så ligger du sånn, så tapper jeg etter bare, hei! Enten må du bare la den gå. Ja, den går nå, jeg vet ikke hvorfor. Hei! Jeg heter Lars Passage, og jeg snakker til deg nå, fordi jeg beredende aktuelt med et album som heter Stop Making Sense and Start Making Success. Det har jeg gjemt her. Jeg har ikke gjemt det, jeg har lagt det der. Og det er et dobbeltalbum. 4 sider. Og hemmeligheten med det er at det gjemmer seg en av disse vinylene bak en av kalenderlukene. In the Rockman Calendar. Så hvis du følger med på den, så kan du faktisk vinne en av de. Ellers så er jeg brennende aktuell med at jeg gjør konserter hjemme hos folk. Det koster 4-1 pluss pluss. Da ring her. Og da er det bare å si god jul.